Der er vi på. Vi fortsetter med Lagrange-oppgaver, og det er sånn som det ofte formuleres. Legg merke til det, for jeg håper ikke det stopper opp der. Finn fordelingen mellom A og B. A og B-koppa. Å finne fordelingen, det betyr det er bare en litt teknisk måte å si at det vi faktisk skal finne er, ikke sikkert jeg skrev det her, vi skal finne X og Y slik at profitten er maks. Under bibetingelsen dette. Så det, man var også veldig snill da, her nå, for at jeg hadde en fotnote, og det må dere huske på å lese, fotnotene. Og da står det faktisk nede her på fotnote nummer 14, så står det, det vil si finn X og Y som gir P-max. Det er at dere skal bruke Lagrange. Fordi at det Lagrange, det er en metode å finne max eller minimum, altså et ekstremalverdi av en funksjon på under en bibetingelse. Og under en bibetingelse, hvis de bare tegner opp det, bare en figur som vi har i hodet. Her har vi X og Y, og så hadde vi en sånn en, som det her. Husker dere? Og bibetingelsen er at vi er nødt å være på den linjen her, for eksempel. Og hvis vi skal... Vi har en bibetingelse, den blå, så er ikke maksen der, men maksen er der. Så maksen er ikke på toppen av fjellet, fordi at vi har en begrensning, i dette tilfellet dette, som gjør at vi må holde oss på den blå linja. For den blå linja er denne. Da bruker vi Lagrange. Og da er det ikke, da må vi skrive opp Lagrange-funksjonen. Det må vi gjøre. Skrive opp dette her. For det er den som skal makses, men under den bibetingelsen. Og da er det ikke en derivert av P som skal være lik 0, men en derivert av Lagrange. Det er Lagrange som skal være lik 0. Og da har vi, ifølge formelsamlingen vår, og det står på en siste sida, så har vi tre ligninger, og det er disse ligningene. Vi har den deriverte lik 0. Det er den. Vi har den andre deriverte i en andre retning lik 0. Det er den. Og vi har den tredje og siste ligningen, som er lik 12. Det er den. Da har vi tre ligninger og tre ukjente. Og det ligningssystemet skal vi nå løse. Så nå er det bare algebra. Resten av oppgaven er kapittel 1. Dette her er kapittel 8. Men herifra og ut, så er det kapittel 1, for da skal vi bare løse. Så ser vi at jeg vil bare nå flytte den landene på andre siden, for å få landene for seg selv. Så jeg flytter den over på andre siden sånn, og når det står minus der, så blir det pluss. Så skal jeg jukse litt, og så bare sette jeg da likhet her, og så tar jeg bort den. Så dere hva jeg gjorde? For da sparer jeg litt plass. Og så gjør jeg det samme her. Jeg setter den her over dit. Og da blir det minuslanda blir plusslanda. Og da blir det bare dette. Er liklanda. Enig? Så da har vi disse ligningene. Akkurat samme ligningene som vi sa. Hva gjør vi nå? En slags forslag. Sett dem sammen for å lage både Lagrange og både satt på samme side. Du får bare en side. Ja. Det er riktig, og det å si det at det, her er Lagrange lik man på ham, og Lagrange lik man på ham, altså de må jo være like. Og så er det en tulleligning ganske til å si, eller favorittligningen min, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det. Så betyr det at litt tullete sagt, 7 er lik 7, eller landa lik landa, det er trivial. Landa her for denne.
som är. Jag var så i tur vill satt en sån. Det är liksom stora ligningar detta här. Då är det. Den första lambdan där, det är ju minus 200x. Plus 300y. Och det är lik. Andra landan. För landa är olika landa. Men den andra landan är ju gick med den här. Som är. Minus 200y. Plus 300x. Plus 2500. Hva gjør vi nå? Flytter over minus 200x på den andre siden. Ja. Ja. Men veldig enkelt sagt da, vi ønsker å løse med hensyn på for eksempel y alene. Å få bare y på ene siden, og alle x'ene og tallene på andre siden. Det er hovedpoenget. Vi kunne også gjort det samme at vi har bare x'ene på ene siden. Det er også mulig. Så det er et smak og behag om du gjør det ene eller det andre. Men jeg synes det er greit å ha y'en for seg selv. Så den behelder, og så setter jeg den over, og så setter jeg den over. Det er min måte å gjøre det på, å velge y, men om dere vil velge x'en alene, det bestemmer dere. Men la oss prøve det. Så den 300y'en her, den behelder vi. Og så skriver vi, flytter vi den over, og da blir det her minus 200x går over til pluss 200x, og den skal vi beholde, og den går over, og da blir det her minus 3,5. Og så må vi huske på det som allerede er der fra før, og det er jo minus 200y pluss 300x pluss 2,5. Og da får vi. 300y er lik. Samler vi familiemedlemmer, hva blir dette? 500. 500x. Og så tar vi... Nei, nå har jeg gjort en feil ting. Jeg burde ha flyttet den over. Ser du det? Da får jeg her 200y, sant? Når jeg flytter den over her, så får jeg 200y. Ser du det? Og da må den bort. Og dette blir 500, ja. Og den der blir 500, det har vi der. Og 3,5 minus 2,5 blir... Eller minus 3,5 pluss 2,5? Minus 1000. Ja, oi sånn. Deler på 500 her, og deler på 500 her. For da går den mot den, og står igjen med kafferna på venstre siden. Kun y alene. Og 500 deler på 500 blir x, ja. Det blir bare x'en som overlever. Og 1000 deler på 500 blir rett. Så kommer vi dit. Så da har vi en sammenheng mellom x og y. Men da har vi bare brukt ligningene her. 1 og 2.
Skal vi bruke den tredje ligningen nå? Ja. Og det denne. Setter vi inn for y der da. Skal vi se. Ja, nå visker jeg litt ut her, det greit? Jeg visker ut her så jeg får litt plass. Så gjør jeg sånn. Bybetingelse. Den sier jo det at x pluss y lik 12. Og så setter vi inn da, x pluss. Men y, det er jo det her. Det er jo samme som x minus 2 lik 12. For det er jo dette her. Den og den. Sånn som dette. Og x pluss x 2x. Og så flytter vi den toeren her over. Og da får vi 12 pluss 2, som 14. 2x, lik 14, og da blir x'en lik 7, ja. Men y'en, det er jo x minus 2. Og hva blir det? 7 minus 2 5. To strek der, to strek der. La oss se hva vi har gjort. Skal vi gjøre oppgaven en gang til på 27 sekunder. Finn fordelingen mellom A-kåpa og B-kåpa. Det betyr finn X og Y slik at profitten er maks. Men ikke under enhver oppstendighet. Kun dersom summen av kåpa, A-kåpa og B-kåpa er 12. For vi har ikke mer stoff. Det er begrensningen vår. Begrensa ressurser. Dette her er å maksimere en funksjon, men vi skal ikke bare maksimere en rått og brutalt, sånn som vi gjorde i kapittel 1. Vi skal gjøre det under en bibetingelse. Da er det Lagrange. Da er det altså ikke bare den vi skal derivere, men det er Lagrange vi skal derivere, og der gjør mange feil. Folk deriverer ofte bare denne, men når du har en bibetingelse, så er ikke det nok. Da må du derivere Lagrange. Og Lagrange, vi ser der, skal være x både 0, både i x-retning og y-retning. I tillegg til at derivert skal være lik 0 i to retninger, så må også bibetingelsen x pluss y være lik 12. Så deriverer vi. Og etter det deriverte så setter vi den lik 0. Og da får vi 1, 2, 3 ukjente, nemlig x, y og lambda. Men vi har også tre ligninger, nemlig disse tre, derivert i x-retning, y-retning og betingelsen, som den tredje ligningen. Og da er det bare et vanlig ligningssystem, for det at når vi har tre ligninger og tre ukjente, da går det her ihop. Da har vi en entydig løsning. Når vi har like mange ligninger som vi er ukjente, så går kabalen opp, og vi kan løse det her. Og da finner vi x og y. Vi skal ha 7 AR-kåper og 5 B-kåper. Det gir maksprofitt til den butikken vi snakker om. Og så er vi kjempeheldige for å slippe å gjøre andre derivasjonstesten eller tilsvarende analyse for å finne at vi ikke er maks og min og sånne ting. Og vi slipper å tenke på randeffekter. Herlig, da er dette svaret. Ferdig. Nå har jeg faktisk løst en oppgave her som dreier seg alt om Lagrange, som er nok så hot for oss. På ei tavle. Kunne du ha løst det da du var yngre i
tatt 12 minus x. Ja, og løst y'en, ja. Ja, det kunne vi gjort. Kunne vi gjort det? Vi kunne brukt den der, ja. Det kunne vi gjort, ja. For det blir jo samme svar, ikke sant? 12 minus. Det en spør om, det at nå brukte jeg en ligningen der for å finne y'en. Og da finner det at det her er jo samme som, sant? X er jo 5. Så det 5 minus 2. Nei, x er 7, mener jeg. 7 minus 2 er 5. Men det han spør om, ok, kunne jeg satt inn her da? Og løst y'en her? Ja, la oss se på det. Det kan vi. For hvis vi løser den her med hensyn på y, hva får vi da? Y alene, så får vi y er lik. Flytter vi x'en over, og får vi da 12 minus x. Og hva er x? X er 7, ja. Så den er 7. Og hva er 12 minus 7? Det er 5. Helt rett. Så om du bruker bibetingelsen til å finne y, eller om du bruker denne greia her til å finne y, som var en mellomregning på så to her, det må selvfølgelig gi samme svar. Og det gjør det. Bra. Men hovedpoenget er Lagrange har vi her løst på en side. En tavle. Her er alt som har med Lagrange å gjøre, fordi at vi slipper rammebetingelser, vi slipper andre derivasjonstesten eller tilsvarende analyse. En tavle. Siste spørsmål i denne eksamen her var følgende. Nest siste spørsmål var det. Hva er den maksimale prisen vi sa det var disse koppene? Maksimale profitten. Hva er den faktiske profitten? Altså, nå fant vi bare at vi skal ha 7 A-kopper og 5 B-kopper. Men hvor mye tjener butikken her faktisk? Hvor mye tjener butikken her faktisk? Hva er profitten? Hvordan løser vi denne oppgaven i prinsipp? Hva er den faktiske profitten ved å selge og produsere 5 pluss 7? Vi ikke kjenner han på det. Hva er P-max? Hvordan løser vi den ligningen her i prinsipp? Du tar inntekt minus kostnader, og så bytter du ut tall. Ja, det er nesten rett. Men hvorfor tar du inntekt minus kostnader? Profittfunksjonen står jo der i sin helhet. Det var jo oppgave B. Vi har jo den. Profitten for en vilkårlig x, det er jo gitt ved det uttrykket her. Uansett hva slags x og y vi har, så er alltid profitten gitt ved dette. Men vi skal finne profitten for ikke for hvilken som helst x, og ikke for hvilken som helst y. Så hvilken x, ja? Vi må sette inn tall, ja, 7 og 5, i stedet for x og y. Det er riktig, for det her er jo profitten for en vilkårlig x og vilkårlig y. Så hvis de prøver å tegne favorittkurven igjen, da, som ser noenlunde sånn ut, la oss si at dette er profitten. Sant? Profit av x og y, og da er det y her og x her. Og så, ja, og så er det bibetingelsen vår, som ser noe sånt ut. Og der, og da har vi funnet ut at her er y'en lik
Y lik 5. Där och så är x:en. Ja, jag försöker om jag grejer och tegna 3D här alltså. Det är inte säkert. Så. Där så har jag här x lik 7 och så har jag här y lik 5. Så detta punkten här det är när x:en är 7, då har vi här 1 2 3 4 5 6 7 och när y är 5 då har vi kommit hit. Så detta är punkten P max. Så vi har nog bara funnit detta punkten, nämligen vi har funnit att vi har 5 7. Så 5 7 är det som ger maximal profit. Men det är faktiskt finna den funktionsvärden där. Då måste vi sätta in då. P max. Det är P vid den speciella x:en lik 7 och y:n lik 5. Då regner vi ut den tillhörande funktionsvärden. Det är det vi såg på här, hvis dere husker den här. Att nu har vi funnit ut att x:en är 5 och y:n är 7. Nej, x:en är 7 och y:n är 5. Och vi ska regna ut tillhörande profit. Då bara satte vi in funktionsvärden och så satte vi in tal och får. Och där måste ni sätta in tal, men ni gör det inte på tavla. 38 900 dock. Två streck föran, två streck bak. Så det och vi ser ju att 7 plus 5 är 12, så det är ju också sånt det ska vara. Och det att finna tillhörande profiten är detta. Och hur ska vi prisa så här då? Hur ska vi i princip finna prisen? Hur ska vi prissätta kåpan? Ska vi sätta vilken som helst pris som helst? Hur ska vi prissätta kåpan A och B-kåpan? Vi vet nog att vi ska ha 7 av A-kåpan och vi ska ha 5 av den andra. 7-5. Hur ska vi prissätta den då? Vad är prisen till A? För exempel i princip. Vi måste sätta in det samma, för där har vi ju prisen för A, B, K, P för en vilken som är lägst, vilket som helst y. Så uansett vad slags x och y vi väljer, så är detta prisen. Uansett vilken pris vi väljer, så är detta prisen och det är uppgitt. Men vi har bestämt oss, för det ger maxprofit, att vi vill ha 7 av x:en och 5 av y:n. Ja, vilken pris var det då? Jo. Prisen då blir prisen av x lik 7, y lik 5. Och så satte vi det här in. Och så satte, nu ska vi faktiskt sätta in då 4000 minus 100 och vad är x:en? Jo, den är 7. Plus 200 gånger y och vad är y? Jo, det är 5. Satte vi in det. Så satte vi parentes där och parentes där och en nok för det här i kronor. Och så satte vi in och får 4003. Nok. Två streck föran och två streck bak. Och B-kåpa. Hur ska vi finna den? Prisen. Hur ska vi prisa B-kåpa? Akkurat samma. Akkurat samma grej. Prisen sån. X lik 7 och y lik 5. Satt vi in och så tillsvarande här nu. Och får 3500.
To strek foran og to strek bak. Ja. Det som han spør om følgende. Vil jeg at du skal skrive på denne måten her, at vi setter inn liksom X. Nei, sånn. Sett inn på denne måten her nå, og vi setter formelen først sånn, og så setter inn 7 og 5. Det kan du velge. Kan du velge om det en mellomregning eller to mellomregninger, det kan du velge litt selv. Kan du velge litt selv. Men jeg tar med liksom et ekstra mellomregning i løsningsforslaget, slik at dere ser hva som foregår. Og etter hvert som dere blir mer og mer dus med formene og hvordan du gjør det, så er det lov å hoppe over noen mellomregninger etter hvert. Men hvor mange mellomregninger dere hopper over, det bestemmer dere selv, men jeg vil at vi skal skrive opp liksom formlene først selv, da, i en viss grad. Slik at vi kan ikke hoppe over for mange. Men det kommer vi fort inn i. Si deres ærlige mening. Hva synes dere om Lagrange? La oss ta først da. Ser dere nytten med Lagrange? At det er et poeng å optimalisere en funksjon under en bibetingelse? Ser dere at det er et poeng? Hva synes dere da? Er det vanskelig eller lett? Det er lett. Teorien da. Er praksisen vanskelig når vi er lett når vi regner det? Og teorien vanskelig? Men det er greit. Nå har jeg et forslag. På vi gjør en simulering. Vi gjør en simulering, og så simulerer vi at vi skal ha en matteeksamen nå i helga. Så vi foreslår at dere løser en matteeksamen så vi kan bli enige om nå i helga. Og så går vi gjennom på tirsdagen i neste uke. Så skal jeg gå gjennom på tavla. Skal dere sammenligne deres svar med det dere fikk med måten ni gjør det på tavla på tirsdagen i neste uke. Så de som ikke har tida å gjøre det, er ikke noe problem, de kan bare møte opp og se hvordan de gjør det. Men det vil anbefale dere, sett av 4 timer i helga. Lås dere inne, skru av mobilen, ha formelsamling av kalkis og simulere at det er en eksamen. Lat som det er en eksamen. Og ikke bruk bare en 4 timer, men ikke bruk mindre heller, for bruk tida. Og så retter dere selv etterpå, for dere løsningsforslaget er jo å ligge ute. Og så møtes vi på tirsdagen, og så går vi igjennom med det, og så kan vi prøve å, og så kan dere sette karakter på dere selv. Da tar jeg, og la oss se hvor, La oss ta en kikk på hvilken eksamen vi skal lande på. Materiell for emnet. Går vi på eksamen. Og der har vi en hel haug med eksamener. Skal vi ta fjorårets hovedeksamen, som er altså den 18. desember, faktisk på året. Eller skal vi bare ta rett og slett 18. desember 2014, nå i helga, så er vi ferdig med det. Skal vi se, da tar jeg lasten den der, og så ser vi litt på den sammen. Lager en lenke sånn, og så tar jeg sånn, og sånn, og der. Her er 18. desember. La oss se på den litt sammen. Den første. Er dere som ser hva det her er for noe? Den første oppgaven. Er dere som kjenner igjen denne? Har vi hatt noe som ligner på øvinga? Ja, det har vi, gitt. Det var en, så her er det jo ganske så likt. Så den har jeg vært borte før. Oppgave 2. Er dere som kjenner igjen den der? Er dere som kjenner igjen ligninga? Er det noen som er logistikere har hørt om lagerstyring opp med han? Ja.
Det er oppgaven vår, dette her. Og her skal vi vise ditt og datt, og så skal vi regne på noe her. Øverland, dekk og bil. Og så skal vi finne ut hvor mange dekk de skal ha. Hvor mange dekk skal de ha på lager, hvor mye skal de bestille? Skal de bestille mange i gangen, eller få omslengen i gangen? Ok, neste. Kontinuerlig rente mot diskret rente. Jeg mener jeg har sett den der før, ja, altså. Er det noe som kjenner igjen? Her er det Erland-formelen. Har vi ikke hatt dette her ved øvingen da? Ja, jeg tror det. Det er derfor jeg sier til dere at gjør øvingene. For det får dere betalt for. Og her er DNB. Og så er det kontinuerlig rente. Jeg tror jammen med vi har gjort noe sånt, er vi? Og det var Sparebanken. Neste. Annuitet mot serielån, ja. Ja, det har jeg vært borte før. Kjøpe leilighet og terminbeløp, avdrag, rente. Har vi ikke kjøpt en leilighet, skal jeg til å si, i øving 4 eller 5? Eller var det 6? Det var 5, ja. Men vi har i hvert fall kjøpt en leilighet en eller annen gang. Og dette er jo bare en ny leilighet, da. Neste, siste, Lagrange. Og den her var litt enkel, denne Lagrangen her. Men en liten ting, se på den figuren der, på Lagrange. Er det noen som ser, her er en selv da. Er det noen som kan kommentere den, hvorfor tror dere jeg har hatt med den figuren der i Lagrange? Hva tror dere er den der hovedstreken her, den der tjukke streken her, illustrerer selv at de har visket ut noe. Ja, jeg avslører bare litt med selv nå, men jeg får bare gjøre det. Hva tror dere den der streken her betyr? Denne. Den som han ikke sykler på. Det er begrensninger, ja. Så politiet overvåker at vi er nødt til å være her, for vi har ikke mer stoff enn 12 kåper. Så vi er nødt til å være på den linjen her. Altså, vi er nødt til å være på den blå. Og hvis vi går utenpå for den blå, så kommer politiet og tar rasket av deg. Det er betingelsen. Derfor var den her med. På Lagrange. Ok, jeg tar og skriver på Facebook-gruppa at vi gjør den der på tirsdag. Og jeg oppfordrer dere til å simulere en eksamen. Om dere ikke har tida, så er det greit. Men prøv å gjøre det. Det er bare 4 timer. Og så kan dere rette dere selv og gi karakterer på dere selv. Og så sammenligner vi når vi kommer på tirsdag. For da går vi gjennom hele eksamen på tirsdag. Så kan dere sitte og se på og se hvordan dere løser det. I forhold til hvordan dere løser på tavla. Etterpå så blir jeg her. Og da skal jeg gå gjennom Lagrange på oppgave 7 og 9, og lager løsningsvideo hvis dere ønsker det, så bli her gjerne etterpå sammen med å hjelpe lærer, så gjør vi øving 6. Da stopper vi der.